Så er vi på oppgave 3, finn omkretsen til femkanten ved å skrive inn I ruta. Da må vi trykke på vis, og så på inntastingsfelt. Da får vi inn det her. Og hva skal vi skrive inn der? Da skal vi skrive omkretsen. Lik A pluss. B plus C plus D plus E. Da kan jo ikke vi se den. Da må vi trykke vis algebrafelt. Da ser vi at omkretsen står her. Så for å få vis det inne I GeoGebra da, så må vi gjøre sånn her. Vi skriver først med gåsøya omkretsen her, og så skriver vi omkretsen ok. Ser du at I stedet for se på å skrive mot på nytt. Jeg skrev det her I gåsøya, omkretsen her, og så skrev jeg bare omkretsen rett bak, og da vil du få det opp sånn som her. Ok, så da kan vi da skjule algebrafeltet. Og så kan vi gjøre den her, middels og fritt. Ok, det var oppgave 3. Lagre den. Opp 3.